Hei, og velkommen til podcast-serien Learn og NSF om hva vi har lært av korona. Jeg er Silvia Seres, og gjesten min er Randveig Lie, som er spesialsykepleier med fokus på geriatri ved Ullensaker kommune og ved Kløfta bo- og aktivitetssenter. Velkommen, Randveig. Takk skal du ha. Vi har snakket litt grann i oppvarmingen om tre ting som vi vil at folk skal fokusere på i denne samtalen. Og det første er dine perspektiver på balansen mellom omsorg og helseteknologi. Eller jeg sa, kunne vi snakket litt om varme hender versus teknologi som støttemiddel, som et verktøy, og så sa du at du ikke så glad i varme hender, men du vil ha kloke hoder da. Mm. Kloke hoder og varme hjerter, ja, ja. Det er riktig. Og hva man kan da gjøre for å bruke teknologi for å nettopp forsterke disse kloke hoder og varme hjerter? Hva er den riktige måten å bruke det på? Jeg kommer tilbake til tema, men så snakket vi også om korona versus eldre. Altså de spesielle åndelige og sosiale behov da, som de har, som forsterkes av korona. Og det tredje som vi kan snakke litt om er egentlig korona og sykehjem. Det har vært en spesielt utsatt type institusjon og gruppe i befolkningen. Og hva har vi lært av dette her som gjør at ved neste pandemi så er vi litt grann bedre til å rigge dem opp på en måte som på en måte beholder noe av det sosiale, men er så bra til å beskytte som mulig. Ok? Mm. Ja. Så bra. Jeg spurte deg, skal jeg kalle dette her korona eller covid? Og du sa, du gjør hva du vil, det er like ille. Så det tenker jeg var en sånn fin balanseringspunkt. Hvis vi starter litt grann vi skal starte med tema geriatri, men før vi gjør det, Randveig, fortell litt grann om deg selv. Hvem er du, og hvorfor liker du det du gjør? Jeg hadde vel en drøm som mange andre unge jenter for 30-40 år siden om at sykepleien det var et trygt sted å befinne seg, men så gikk ikke veien dit akkurat med en gang. Men etter hvert så har jeg da rukket å få 25 år sykepleierfaring med meg og blitt det man kaller nå godt voksen når man passerer 50, og jeg er samfunnsengasjert, til sammen 4 barn med forhenværende og nåværende mann, og gardkjæring og bor i Ullensaker kommune, født og oppvokst i Oslo, og elsker jobben min. Jeg synes jeg har en utrolig flott jobb og får lov å bruke hele spektret av meg selv i sykepleiefaget. Det er et stort fag. Jeg har vært på sykehus, jeg har vært ortopedisøster, og etter noen år så tenkte jeg at kanskje geriatrien, sykehjem, og ble veldig trigget av det. Jeg synes jeg får lov å være detektiv hver dag. Hva er det jeg kan gjøre for at mine beboere skal ha det best mulig? Og når jeg da oppåtil fant at kanskje hjertet mitt ligger hos de sykeste syke, altså de med en langkommen demens, så fikk jeg jo noen sånne heva øyebryn rundt forbi, at det, er det liksom karrieren din? Ja, jeg stortrives og synes det er en fantastisk jobb. Det må jeg si. Mm. Du, hvis jeg forstår riktig demografi fremskrivningene for både Norge og resten av verden, så er det sånne som deg vi kommer til å trenge utrolig mange flere av. Ja, og vi både trenger, før og etter demens da. Både før og etter demens. Kanskje allermest i dag intensivsykepleierne våre, så er de som har det tøffeste trøkket, men også kommunehelsetjenesten, fordi samhandlingsreformen tilbake i 2012 var det vel, velta veldig mye ansvar over på kommunehelsetjenesten, og man trodde man var rigget, og det var man ikke, og økonomi, altså det er mye politikk inni dette her som vi sikkert ikke skal prate så mye om i denne podcasten, men det er veldig mye som virker inn på tilbud i kommunehelsetjenesten. Mm.
Det er kommunene da som er ansvarlige for å ivareta helse på sånn primært nivå. Og det er der på en måte eldre behandles helt til man kommer altså det er der man er på sykehjem. Og så når man kommer over på sykehus, så Ja, lenge det er spesialist. spesialisthelsetjenesten. Ok, Helt riktig. da kommer du inn på et annet budsjett, da. Det er et annet budsjett. Det er helseforetakene eller staten som dekker. Mens sykehjem, kommunal helsetjenesten, som det ligger i begrepet, det er kommunen som dekker. Ja. Fortell oss litt mer om geriatri. Hva lærer man? Altså Hvordan er vi annerledes i helsa vår når vi er eldre? Det skjer jo, det er jo den normale eldringen som går på at ting rett og slett går litt tregere rundt i systemet. Altså alle organene våre virker etter hvert annerledes fordi altså muskulatur blir dårligere, ting blir stivere, blodårene våre blir stivere. Altså alt dette som gjør at f.eks. medisinutprøving i dag skjer jo på spreke, oppegående, stort sett menn i 20-25-årsalderen. Og så sier man at sånn virker disse medisinene. Men så er det da at når man passerer 50 og ting går litt annerledes, så virker ikke kanskje medisinene sånn lenger som man så de gjorde i utprøving. Så geriatri er rett og slett det å bli spesialist på eldre. Hvordan virker sykdommer? Hvordan altså sykdomstegn er annerledes når man blir eldre. Symptomer er annerledes. Progresjon er annerledes. Ting kan gå fortere eller saktere. Eller, altså det er annerledes enn når man er ung. Sånn er det bare. Sånn er det bare, og det er veldig sånn interessant. Det gjøres så utrolig mye sånn anti-aging-forskning nå, blant annet av Google osv. Og jeg har mine etiske problemer med det. Det kan vi kanskje snakke litt om også, fordi akkurat som det har blitt veldig, veldig negativt å bli eldre, mens det må da være største privilegium her i livet. Og så er det noe med å sørge for at også jeg tenker at vi har egentlig alle lyst til å bli eldre, det er bare at vi har lyst til å være sånn noenlunde til stede i den alderdommen vår. Og det er kanskje litt av geriatrien med på å hjelpe oss å opprettholde det evne til å fortsatt være relevante og bidra, ikke sant? Istedenfor å prøve å unngå grå hår, da. Ja, det er helt riktig. Og heldigvis syns jeg så er det blitt lov å være naturlig gammel. Altså det er ikke fullt så, selv om de unge influenserne våre i dag framstår med både silikon og Botox og det er det ene med det andre, men jeg syns også at det er blitt lov å være gammel på naturlig, eller eldre på naturlig vis. Altså det at man ikke altså vi har jo noen fantastiske karakterskuespillere. Altså Lise Fjeldstad som er et flott eksempel på at det går an å virkelig bli gammel med stil, eller eldre med stil. Og jeg mener Wenche Foss var jo fantastisk i være en god representant, en ambassadør for det å få lov å bli eldre. Absolutt. Eldre og liksom aldri mer sjarmerende. Ja. Nei, men jeg har selv blitt 50 nå i sommer, og har egentlig tenkt På den ene siden så hørtes det bare så skitgammelt ut for bare 10 år siden. Men jeg føler meg kanskje bedre og sterkere og på en måte mer full av planer for fremtiden enn både for 10 og 20 år siden. Man føler seg jo ofte veldig trygg på seg selv. Man har fått en ryggrad. Man vet både personlig hvem man er, man vet jobbmessig hvem jeg er, jeg vet hva jeg står for, jeg vet hva jeg er villig til å gå litt i krigen for å si det sånn. Og så er det andre ting jeg tenker, det spiller ingen rolle, så det lar jeg være. Ja, Og så er det fordelen. noe med at man ønsker å ha kropp da, som tåler all den selvbevisstheten og viljen, ikke sant? Ja, Og der skjer det mye teknologisk. Og der har jeg egentlig lyst til å kanskje gå litt inn i dette første temaet vårt, som vi nevnte, som dreier seg da om
etikk i omsorgen. For etter hvert har så mye blitt mulig, både innenfor helse, men også innenfor velferd. Og det er ikke sikkert at alt som er mulig burde gjøres. Altså, hva tenker du egentlig? Hele den diskusjonen som ikke vi får lov til å kalle varme hender-diskusjon i denne samtalen. Altså, jeg skal si med min premiss da. Jeg tror, Ranveig, at med så mange eldre som vi kommer til å ha fremover, og alle de helsebehov som vi kommer til å ha, både på en måte sånn som ting var fra før av, men også nå med at mer kan fikses, og dermed så blir vi eldre lenger, og derfor så må enda mer fikses, ikke sant? Ja. Så kommer det til å være mer behov for folk innenfor helse enn noensinne, og så kommer vi til å fortsatt ønske å bruke all den teknologien for å få dem til å strekke til nesten. Hva tenker du? Jeg tenker at det ligger mye på det forebyggende plan. Og nå har det jo Ullensaker kommune har vært et pilotprosjekt som de kalte avstandsoppfølging. Og det gikk på kronisk syke. Det var et samarbeid både med Ahus og LHL, som gikk på at mye oppfølging kunne gjøres hjemme. Altså pasientene som har vært i langtidsoppfølging for lungesykdommer, kan jo nå da, de sitter med denne, ja, på folkemunne kalles det vel kolskoffert, hvor de da får oppmøte tid og sted over nett, og de sitter og har skjermdialog som det du og jeg har, og de har tatt prøver, de har blitt lært opp til hvordan de skal koble på seg, de får gjort undersøkelser som de før måtte reise kanskje langt av sted for å få gjort, det kan de gjøre hjemme i sin egen stue. Det er jo utrolig kostnadseffektivt, og det er besparende for den med nedsatt immunforsvar, i hvert fall i våre dager, som slipper da å bevege seg og reise inn til store sentralsykehus for å få gjort disse oppfølgingene da. Så på den ene siden så kan jo teknologien være veldig støtte opp under, det gir bedre tid, det gir bedre kvalitet, men samtidig så må vi må ha en backup-plan for den dagen teknologien ikke virker. Og så må vi ha med oss etikken på at det er maskiner, og vi må ikke glemme den menneskelige nærvær. Altså en maskin senser ikke kanskje når lukter, det du ser med øya dine, det du kan kjenne på huden til noen, det du kan oppfatte i en samtale om noen er trist eller lei seg, eller dveler ved ting. Det er jo det som altså teknologien bruker vi som en støtte, men det er fortsatt det menneskelige samspillet som er det viktigste. Og det kommer aldri til å gå ut på dato heller. Jeg tror vi Nei. Mennesker kommer til å trenge andre mennesker. Det er helt soleklart. Og men hvor ser du positiv da samspill mellom teknologi og altså gode helsefagarbeidere, gode sykepleiere, gode leger i eldreomsorg? Hva tenker du er den gode måten å gjøre det på? Du snakket om forebygging, så kanskje jeg tenker du har noe. Det er forebygging igjen, for det er klart at de aller fleste av oss vil bo hjemme lengst mulig dersom det er forsvarlig. Og denne nye smarthusteknologien er jo, jeg har jo vært på i et prøvehus, og det er jo ingen grenser for hva teknologien kan tilrettelegge for at folk skal kunne bo hjemme lengst mulig, så sant man har et klart hode. For det er man avhengig av langt på vei for å få teknologien til å spille på lag. Men man har altså muligheter som gjør at du kan sitte i din egen stol og se hvem som ringer på døra di utenfor, uten å måtte være nødt til å reise deg opp og gå og se. Du kan få vite nesten hva du har i kjøleskapet. Det finnes nesten ingen grenser. Og så kommer da den etikkbiten inn med at denne teknologien er det jo noen som styrer de andre enden. Hvordan skal vi overvåke eldre mennesker bare fordi de er blitt eldre, eller spørsmålstegn. Og det er jo der de etiske diskusjonene da kommer inn, samtidig som det er jo
i alles interesse hvis du plutselig ser at oi, her ligger noen på gulvet på badet som ikke har trykka på trygghetsalarmen sin, for den hadde de jo tatt av seg før de gikk og la seg. Og det er klart, da er vi jo veldig glad for teknologien som sier fra på et tidlig tidspunkt at her ligger det noen på gulvet. Når man kommer så langt som til der jeg jobber, på sykehjem, da stort sett med personer med demens, så har vi jo hele tiden diskusjonen pågående om hva er tvang og hva er ikke tvang. Tvang skal jo være hjemla i et vedtak hos fylkeslegen. Men så er vi jo avhengig av å vite når folk står opp om natta. Så den enkleste form for velferdsteknologi vi har på sykehjem, er jo tråkkematter. Det vil altså si det ligger et pent lite teppe nedenfor senga til en beboer. Og når den setter føttene sine på den matta, så ser jeg ut på gangen at å, nå er herr Hansen våken. Eller nå er fru Olsen våken. Og så slipper vi at de i gåseøynene begynner å gå så mye på egen hånd. Så velferdsteknologi er så mye. GPS på sykehjem kan vi også snakke litt om. Det å putte en GPS rundt halsen på noen og si at nå kan du gå tur, det fungerer sikkert også godt før man er kommet så langt i demenssykdommen sin. Men en GPS er jo akkurat det. Det er en GPS. Det er ikke noen som sier at du kan ikke gå ut i veien, for det er farlig. Det er ingen som, så der òg kommer etikken igjen. Det er alltid GPS-en man kan finne igjen. Den sier jo ikke noe om folk ramler utfor en skråning eller går på en buss, for det har de pleid å gjøre før når de pendla til byen. Så det er noen utfordringer. Det er noen utfordringer, men det bevares et hjelpemiddel for mange. Jeg tenker at det du snakker om nå med GPS vil være veldig mye bedre når vi har jo, også bygget opp smarte biler og smarte veier. Fordi de skal da kunne både kjenne igjen at der er det et menneske, Helt men de riktig. kan til og med kanskje også etter hvert få lov til å kjenne igjen at det mennesket trenger kanskje litt hjelp. Ja da. Og der igjen er det utrolig viktig å ha de diskusjonene som du snakker om nå. Fordi er det vi som selv skal bestille den type funksjonalitet i teknologien, eller skal den prakkes på oss av Ja. noen utenlandske dataselskap eller forsikringsselskap, ikke sant? Ja, helt riktig. Og det òg er jo en Dessverre, får jeg vel si, og så mener jeg ikke å tråkke noen på tærne, for her vet jeg at det er mange sykepleiere, det er mange Altså, det er jo en faggruppe som heter e-helse innen Sykepleierforbundet, og de har løfta dette på dagsordenen mange ganger. Men sykepleiertjenesten har jo vært litt sånn tatt på senga, hvis jeg kan bruke det begrepet, i nettopp denne teknologi diskusjon, for vi, som du sier, vi får ting levert ferdig i pakke, vær så god. Og så er det ikke alltid at vi har fått lov å være med og diskutere hva er det vi faktisk trenger. Har vi behov for dette? Har vi behov for dette? Hva er det vi trenger, og hvordan bør det være? Nei, vi får bare en ferdig pakke tredd nedover hodet, og så blir det sånn sekundaløsninger istedenfor å få topp kvalitet og brukerfunksjonalitet, da. Her smiler jeg først og fremst fordi du inspirerer meg altså til flere sånne galgenhumorgreier igjen. Som vi lo litt av da vi starta, men nå tenker jeg på at de har blitt tatt på smartsenga. Men akkurat det du sier nå er også et veldig godt eksempel av noe som faktisk ikke er en shortcoming hos sykepleiere. Men som er en shortcoming hos oss teknologer. Fordi vi elsker å prate om brukersentralitet. Altså at det er brukeren i sentrum, og det er brukeren sine behov, alt bygges rundt, og det er brukeren i sentrum herfra til månen, ikke sant? Men man glemmer egentlig, og også man, igjen, man prakker på den brukeren, det man tror den brukeren trenger, istedenfor å ta med brukeren fra tidlig design. Og det tror jeg er vesentlig nå, med smart helse, med pasientjournaler, med velferd. Altså, dere må fortelle oss hva den smarte brukeren egentlig trenger. Ja da. Og det er jo en del pasientgrupper, altså pasientforeninger, som
snakker om det, ta oss med på råd. Spør hva er det vi trenger, hva er det vår pasientgruppe trenger, hva er det de andre trenger. Men så handler jo dette til sjuende og sist litt om kostnader. Nå også, ikke sant? Det er kan man greie seg med noe man har? Og igjen så er det jo veldig mye som det offentlige her skal dekke. Og dessverre så vil jeg nok påstå at det er nok ikke alltid Nav dekker det som man faktisk kunne ønsket seg og trengt, da, for å kunne ha et fullverdig liv med støtte av teknologi, hjelpeteknologi. Hvis vi tenker pasientrelatert, hjemmeboende, kronisk yngre mennesker, så blir de nok bare 'dette må du greie deg med, for det er det vi har'. Dessverre. Men der igjen, vi er tilbake til budsjett og politikk, da. Uten å ville gå inn i budsjett og politikk. Fordi, ja, men altså, det er litt sånn uunngåelig. Jeg tror at det er en litt sånn høna og egget-greie her. Hvor måten dette finansieres på, er på basis av fjorårets kostnader. Ikke sant? Og så skal man effektivisere litt. Og dessverre tenker altfor mange av våre politikere, ledere, på digitalisering som en effektivisering. Mens jeg sitter og tenker på f.eks. det Schibsted har sagt. De har tapt millioner for å tjene milliarder. Ikke sant? Og det er litt sånn at hvis vi hadde nå investert i den nødvendige teknologien som gjør det trygt og godt å være hjemme lenger, så ville vi om noen få år kanskje ha sett at vi har spart inn hundrevis av millioner for de få millionene vi hadde brukt ekstra nå. Så det er noe med å fremskrive effekten av teknologi. Ja. Og det er vel, holdt jeg på å si, med det politiske systemet vi har i Norge, med at man bytter regjering hvert år, eller altså, det politiske endrer seg jo. Så det er jo, og noen har da det ene med fokus, og noen har det andre. Og så er det ikke de samme menneskene som styrer lenger, og så kommer det nye retningslinjer, og så kommer det nye styrekort, og så kommer det mye man skal endre på kort tid. Og så, som du sa i en liten setning her, dette med effektivisering. Det er det dessverre Kommune-Norge, i hvert fall i et nøtteskall. Det skal hele tiden effektiviseres, for vi må ha mest mulig igjen for de pengene vi har. Og stort sett så er det vel mange kommuner i dag som kun drifter med lovpålagte tjenester, og der er i hvert fall ikke utvikling av velferdsteknologi en lovpålagt tjeneste, dessverre. Superinteressante debatter som man burde politisere, med det Ja. smilet som du har, da. Men du, så vi har snakket litt om generell aldring, og da kanskje de mest syke der. Vi snakket om de med demens, og demens er også kanskje fremtidens største folkeplage, da. Bare fordi det er så mange av oss som kommer til å være eldre, og for det er en av de tingene som ikke kan fikses så veldig lett. Jeg lurer på om du kan si litt mer om hva har vi lært fra pandemien relatert til denne kjempestore gruppen, både av eldre og de mest utsatte blant de eldre, da? Ja, hva har vi lært? Vi har lært nye måter å gjøre gamle ting på, for å si det litt veldig sånn. Det handler jo om hvordan kan man være sosial når man helst ikke skal være nær. Hvordan får vi ivaretatt sosiale, til dels åndelige behov, uten å være sammen, altså fysisk sammen. Og der er jeg jo imponert over altså ulike kirke, altså menigheter, som plutselig har gått over og laga digitale gudstjenester, som vi da kan ha fått inn på en iPad på sykehjemmet, hvor når noen har etterspurt, vi kjenner jo våre godt etter hvert, så vet vi jo hvem som har pleid å ville delta på andakter, f.eks. Så kan vi tilby de å være med på en gudstjeneste på iPaden. Vi fikk fra Røde Kors i vår kommune iPader på sykehjemmene, som gjorde at vi kunne tilby veldig raskt i pandemien besøk via iPad.
Altså til hver bruker, som pårørende da logga seg opp via en link, akkurat i et videorom. Og så kunne de sitte inne på sine respektive rom og ha én-til-én-kontakt med et nært og kjært familiemedlem, eller gruppemøte, eller hvordan denne familien organiserte seg i andre enden. Og fordi hvor den kognitive svikten ikke var kommet for langt, så var det veldig positivt. Andre skjønte ikke helt hvorfor sønnen eller datteren var på TV, men de hadde en hyggelig prat allikevel. Og på det mindre teknologiske, men like hyggelige planet, så tenkte man jo plutselig balkongkonserter og verandakonserter, og også ulike musikere og andre som har laga digitale tilbud, som man selvfølgelig også på sykehjem har brukt. Og så fikk jo disse kjæledyra våre på sykehjemmet veldig mye oppmerksomhet en stund. Vi har robotkatt og robothund, som både maler og mjauer. Og de ble veldig en god erstatning hos noen. Og dette igjen handler jo om å prøve og feile, men det òg er jo en enkel form for velferdsteknologi. Noen bruker en sel, og andre har babydokker. På sykehjem hos meg har vi hund og katt. Og du verden, å se da en beboer sitte, og denne malinga som kommer ut av katten, det er beroligende både for den som sitter med katten på fanget, og andre. Ja. Så gøy. Disse sosiale roboter er også sånn det fins utgaver som ser litt ut som mennesker, og som også kan samtale. Og det er også en sånn etisk debatt, fordi noen mener at det er egentlig ikke greit at det skal være en robot som På den andre siden, hvis personen er relativt dement, da, så kan det hende at det viktigste er å få lov til å snakke, og at det vedlikeholder, opprettholder evne, eller Altså, hva tenker du? Jeg tenker at dette er like stor forskjell som det er på alle oss andre. Noen elsker å bruke teknologi i utgangspunktet, og andre liker det ikke. Og det tenker jeg er like stor personlige forskjeller innad hos personer som har en eller annen form for demens. Det kommer jo helt an på hvor i hjernen sykdommen setter seg. Språkfunksjoner kan bli ødelagt hos noen. Altså orienteringsevne hos andre. Så det er så forskjellig. Noen har veldig stor glede av å holdt jeg på å si, ha bilder på skjerm av familie og pårørende, og andre har ikke interesse for det. Ja. Så det er veldig ulikt. Det er ikke noe ensarta gruppe. Selv om de har en sekkebetegnelse demens, så er de ikke like for det. For langt nær. Veldig bra. Kan ikke du snakke litt grann om En ting er folk som bor på sykehjem, det er veldig mange eldre som bor hjemme. Og mitt inntrykk er at det er den gruppen som da Den gruppen som er mest utsatt i koronatid, på både fysisk og psykisk måte. Veldig mange andre grupper klager på at de må begrense seg, men altså, de er jo ikke i reell risiko. Mens det er de gruppene vi snakker om her, som lever med den reelle risikoen, og på en måte får også skylda for samfunnsnedstengingen. Hvordan kan vi gjøre det lettere for dem? Hva har vi lært til neste pandemi? Det er veldig mye ensomhet, veldig mye frykt, veldig mye usikkerhet. Og det er jo akkurat det du sier der som er den store forskjellen. For som du sier, de som bor på sykehjem blir ivaretatt. Selv om vi ikke kan erstatte pårørende, så ble vi i 12.3 nesten pårørende til alle. Så er det de som bor hjemme, som du sier, som er ensomme, enslige, med underliggende sykdom. Og det er jo de man har prøvd å skjerme. Og så får jo ettertiden vise om vi gjorde det riktige eller ikke. Men ja, det er jo altså depresjon, ensomhet, underernæring, masse elendighet vi kan snakke om. Jeg vil rose alle i
hjemmetjenesten, hjemmesykepleien, som har vært det eneste kontaktpunktet for veldig mange. Og så er det da alle som har ringt. Jeg vet jo frivilligsentralene rundt forbi startet jo tidlig med et slags ringevaktlag som ringte rundt til personer de tidligere hatt kontakt med, som de da ikke kunne ha samlings, for alt ble jo stengt ned. De ringte, de drev utenfor vinduer. Jeg vet noen steder så lagde de sånne det blir bra symboler og hang opp i trærne utenfor omsorgsboliger for eksempel, hvor det stort sett er enslige som bor. Så det er veldig mange på det lokale plan rundt om i Norge som har bidratt mye som kanskje ikke blir snakket om, faktisk. Men de hjemmeboende med underliggende sykdom har virkelig hatt det tøft, og jeg vet at russetida ble ødelagt for 2020-russen, og jeg vet at konfirmasjoner har vært både utsatt og avlyst, og brylluper og alt, men stort sett så får jeg si at alle yngre kan på et vis få tatt det igjen, eller det går over som en mer eller mindre svart periode, men for godt voksne mennesker som både er 85 og 90 og 95, så er det ikke så mange neste år å glede seg til. Selv om man kanskje er så heldig å være klar i hodet, så skjønner man jo at det er ikke så mange neste år jeg har å glede meg til. Så sommeren i år gikk tapt. Og det er klart det er en kjempeutfordring, og jeg vet egentlig ikke om man får reparert den psykiske påkjenningen disse eldre har fått. Jeg tror det du sier nå er så utrolig viktig. Hvis jeg skal være litt personlig, jeg har fantastisk mor og far. Mor er 80, far er 81. Veldig stor hjelp til familien. Pappaen min kjører sønnene mine til svømming flere ganger i uka og så videre. Og ganske tidlig, vi er sydeuropeiske da, og ganske tidlig i denne pandemien så bestemte de seg for at de vil ha normal kontakt med barnebarnet. Og de tenkte at de har ikke så mange år da å sette på pause nå. Det er så viktig for deres livskvalitet at det er de villige til å risikere. Vi har noen andre i familien som har valgt annerledes. Og jeg ser ikke sant, at vi tenker litt sånn, ja, dem om det, men jeg skjønner at det er, altså det er et ekstremt vanskelig valg å ta. Fordi, nettopp fordi du, som du sier, du vet ikke altså hvor mange år du har igjen. Og derfor er alle somre så ekstremt verdifulle, ikke sant? Det min veldig kort, altså min svigermor døde 14. januar i år, og da ble jo svigerfar enkemann, og så kom koronaen. Og nå er vi så heldige at vi bor bare 250 meter unna hverandre. Og i samråd med han så gjorde vi en veldig kort diskusjon på at han er en del av vår familiekohort. Vi bare innlemmet han veldig tidlig hos oss, sånn at vi har hatt både daglig kontakt. Til å begynne med så var nok han litt bekymret for å reise på butikken. Altså han blir 89 år nå i februar som kommer. Med forhåndsregler og avstand og munnbind og håndsprit, så reiser han på butikken klokka 7 om morgenen, for da er det litt folk. Altså, han er heldig å være relativt sprek, men det var et valg vi gjorde, men så er det jo ikke alle som har det valget å få lov å velge å være nær. Og da tror jeg nok det at både telefonen, og utebesøk, altså det å gå tur, de har aldri sett så mye folk ute og gå tur før, som jeg gjorde tidlig i våres og i sommer, det var jo nesten kø. Så jeg håper at man, ja, at man har på et vis fått lada batteriene, så man kommer seg gjennom vinteren og gleder seg til våren, og ser frem til at når vaksinen nå er godkjent, leste jeg vel sent i går kveld i Storbritannia, at man virkelig kan få en fortgang i det, og at kanskje sensommeren 2021 kan bli nesten normal igjen. Den nye normalen. Ja, den nye normalen, ja.
Men du, siden du jobber mye med disse folka, med eldre, særlig de med demens, er det, altså jeg bare lurer på sånn i forhold til tvang og etikk, og det er ikke noe tvil om at de er den gruppen som, jeg sa det eldre da, som er i risikogruppen, burde være forrest i køen, og antagelig blir det også. Er det noe tvil om det skal være frivillig, altså det skal være frivillig, så vidt jeg skjønner. Så jeg bare spør dine råd da. Er det helt opplagt at det er bare å ta den vaksinen så fort den kommer? Ja, nå gir jeg meg litt ut på et minefelt. Det er klart, vi har jo Hva ville du gitt Ja, råd altså som din far? jeg skal ta vaksine, og jeg anbefaler svigerfar på 89 å ta vaksine. Altså, vi har jo svineinfluensaen friskt i minne. Og vaksinering og diskusjon rundt vaksinering. Det er dessverre sånn at alle medisiner har en bivirkning. Og det vil jo også denne vaksinen ha. Men jeg tenker som så at vi spør jo i dag, når vi vaksinerer for sesonginfluensa, så spør vi jo både selvfølgelig den som skal ha vaksinen, men vi spør jo også pårørende. Hvis det er noe diskusjon eller vi ikke får noe klart svar, altså hva tror du mor eller far eller kona di eller mannen din ville gjort hvis han ikke hadde hatt demens? Ville han da tatt denne vaksinen? Og noen sier ja, helt, vi har alltid tatt influensavaksiner. Og jeg tenker at vi må ha en tilsvarende diskusjon når det gjelder denne vaksinen. Hvis det er noen som veldig av prinsipielle årsaker, eller om det er livssynsårsaker, ikke vil ta vaksine, og det er det de aldri før har gjort, men da må man vite konsekvensene av det valget man tar, da. Randveig, mot slutten så har jeg bare lyst til å spørre deg litt grann også om bedre ideer for sykehjemslogistikk i neste pandemi. Er det noe vi har lært i forhold til det som vi skal gjøre annerledes neste gang? Altså, da kommer jeg jo fort tilbake til litt politikk, da. Og som også har begynt å komme litt fordi man på noen sykehjem dessverre har fått koronasmitte innafor dørene. Det er jo sånn dessverre at det er mye deltidsjobb i helsevesenet. Man har basert seg på mye studenter og på vikarer og på Ja, i det hele tatt. Det er istedenfor fulle og hele stillinger. Så har man tenkt lokalt, altså vi må ha folk på jobb, det er ikke vi kan ikke greie oss uten. Ja, om det er noe vi har lært, så det er jo Men bare så fortsatt jeg det. forstår deg. Det du prøver å adressere, er det at det kom litt for mange forskjeller. At det var stor utskiftning av personale Ja, som da økte stor risiko for smitte. Helt riktig. Fordi at når man har en redusert stilling og kanskje trenger en full stilling for å få budsjettet og livet til å gå i hop, så jobber man ekstravakter på andre steder. Og da fikk man egentlig en pendling mellom kanskje to eller tre sykehjem, eller kanskje et sykehjem og et sykehus. Studenter som var i studentmiljø og som jobber helger på både sykehus og sykehjem. Vikarer som tar løse vakter både her og der. Så det er klart at når det dukka opp et smittetilfelle et sted, og man kanskje brukte en 3-4 dager på egentlig skjønne hva dette dreide seg om, så hadde man også plutselig smitta veldig mange andre steder, eller potensielt andre steder, fordi man hadde vært shoppa vakter på flere steder, hatt ulike arbeidssteder. Og det kunne vært unngått mye med større stillinger i helsevesenet. Men til neste pandemi så høres det egentlig ut som, altså man trenger ikke nødvendig, jeg skjønner at optimalt ville det vært veldig fint med flere hele stillinger og mer stabilitet generelt, men i hvert fall i pandemi så må man da opp med ressurser for nettopp de som er ansatte, for å beskytte de som er innsatte, eller
Ja, ok, det var ditt ord. Jo, men altså, beboerne våre er jo de sykeste syke. De har jo ikke bare en demens, de har jo en haug av andre grunnleggende sykdommer. Altså, de har kols og hjertelidelser. Altså, det er alt rubbel og bit. Og fordi at medisinvelferden vår er blitt så velutvikla, så lever vi jo lenger. Og som veldig mange kloke hoder har sagt før meg, altså høy alder er jo den største faren for å få demens. Men bare for 30 år siden så behandla man jo ikke folk over 70 år for verken det ene eller det andre. Og nå er det jo klart at 70-åringer skal opereres og behandles på lik linje som alle andre. Men det gjør jo også til at vi lever lenger med veldig mye mer alvorlige sykdommer enn det vi gjorde før. Og det er jo en utfordring. Når teknologien og kunnskapen vår ligger der, så er det klart den skal brukes. Men så glemmer vi litt, da. Riset bak speilet, for å si det litt sånn. Riset i andre enden er at vi lever lenger. Vi blir sykere, og vi greier oss godt med å være sykere. Men da Det blir vi også koster, veldig og det skjøre. Det ja. koster både på det menneskelige plan, men også i kroner og ører. Og dette her er kanskje noe man burde ha en reell, hva skal jeg si, behandling av, ikke bare skyve under teppet, Det må snakkes fordi om. det må snakkes om, og det må håndteres, for det treffer oss alle. Hvis det er én ting som treffer oss alle, i hvert fall de heldige av oss, det er at vi blir gamle. Ja, Ikke sant? helt klart, helt klart. Det, ja. Du, veldig kort på slutten, fire korte personlige spørsmål, Ranveig. Det Ja. første er om du har lest eller sett noe på TV, noe film eller som har inspirert deg, som du kan gi som en liten inspirasjonsgave til våre lyttere. Ja, det burde jo selvfølgelig Og nå er det helt blankt. Nei, vet du, det Altså, men det husker hva den heter, da. Og Misse som Han som ble gammel og ung. Altså han Å ja, Benda. han Ja, det. Benjamin, Ja, ja, ja. ja, den der. Ja, The for curious den story of Benjamin Ja. something. Ja, helt riktig. For den går jo gjennom alle livets faser på egentlig en veldig fin og hyggelig måte, da. Ja. Enig. Morsomt. Og så er det en om en dagbok, a diary, altså hun som er dement og har skrevet dagbok, og så leser mannen dagboka for henne når hun er blitt syk. Den Ja, er det husker jeg. også, ja. Nei. Nei, den er Den skal vi også finne. en Ja. Veldig kjente skuespillere, egentlig, og var en film for en 2-3 år siden. Ja, Tida går fort, skal vi tre, finne. fire. Ja. Ja. Veldig bra. Og så lurer jeg på om du har en personlig rollemodell. Altså ikke noen store, kjente folk med statuer, men noen i familien din eller nære venner som har vært en viktig inspirasjon underveis. Mamma. Mammaen min. Moren min. Ja. Mamma var at vi lærte tidlig hjemme hos oss å diskutere. Vi måtte stå for meningene våre. Vi måtte skaffe oss en utdanning. Hun var veldig på at utdanning og dette med rett og sjel for seg og politisk engasjert Mamma var sånn for meg litt supermamma når jeg ser på det i ettertid. Hvordan hun greide å være for søsteren min og meg. Og for altså vår bestemor, og egentlig for det alle. Hun stilte opp og var den som Hun så ikke gulvet når det skulle velges foreldrekontakt, og hun støtta oss når vi gikk i kor og korps og skole og Ja, som mamma. Mamma. Ja, Veldig bra. mamma. Og så lurer jeg på din mest positive overraskelse fra korona. Samholdet. Veldig samhold. Erfaringsutveksling altså som kommer gjennom samholdet. Dette at man kan snakke om dugnadsånd. Og man kan snakke om at vi har bretta opp ermene og vi rusta oss. Men jeg vil påstå at helsepersonell som en enhetlig gruppe, uansett stilling,
sammen med veldig mange andre som har nødvendige oppgaver i samfunnet, har ofra mye privatliv for å være beredt til å gå på jobb, for å være frisk til å gå på jobb, for å holde seg frisk til å gå på jobb, til å være den som ikke tar med seg smitte inn et sted. Altså, jeg har nesten satt min egen mann på hybel fordi han ville delta på et arrangement tidlig i våres. Altså, jeg sa det kan du ikke, da må du bo i karantene, for jeg må være frisk. Så jeg tror nok det at det samholdet og den faglige rausheten man har delt med hverandre, både sykehusene imellom, sykehjemmene imellom, nettverk vi har hatt innad i Sykepleierforbundet, har vært veldig, ja, så det er absolutt samhold, raushet mot hverandre og med hverandre. Og siste spørsmål, hva pleier du å si når livet butter imot og du skal liksom dytte deg selv videre? Det er ingen som får mer på skuldrene enn det du greier å bære. Det er sånn gammelt bestemoruttrykk. Og det er i motbakke det går oppover. Altså Vi kan ikke tillate oss å Altså, jeg òg har banka i bordet og vært sint, og nå orker jeg ikke mer korona, eller om det har vært andre ting. Men man For meg så har det aldri vært noen løsning å bare sette meg ned og gi opp. Da har jeg tapt. Så som sagt, jeg har veldig tro på den at du ikke får mer på skuldrene enn det du greier å bære. Også den at det er i motbakke det går oppover. Flott. Ranveig Li, tusen takk for en inspirerende og lærerik samtale.